Terje Breivik, du kan komme opp. Du parlamentarisk leder i Venstre. Og så har vi Åsmund Aukrust her, som sitter på Stortinget for Arbeiderpartiet. Da kan dere begynne med politikken først. Hva skal dette føre til politisk, tenker du, det som er kommet fram gjennom dette utvalget nå, Breivik? Nei, altså, først og fremst har vi jo, gjort en fantastisk jobb på kanskje tre hovedfelt. Det ene er jo medvetgjering, altså å virkelig få fram at risikoen er reell for Norge uansett. Så da påpeker det, selv om verden lukkes med å få redusert de verste klimaendringene, så vil det påvirke energinasjonen Norge. Så er det jo da kanskje det som Martin avslutter med, langsiktighet. Og da så får på plass noe kallet beslutningsgrunnlag, som ikke bare gjør at næringslivet er jo egentlig bedre enn noen politikere i å virkelig kalkulere inn klimarisiko. For vi mangler jo litt langsiktig tenkning. Sånn. Statsbudsjettet har ett års perspektiv, og det er klart for vi på plass et beslutningsrammeverk som de nå anbefaler, altså TCFD i nasjonalbudsjettsammenheng, så vil jo ikke bare jeg som stortingsrepresentant få helt andre forutsetninger for å kunne vurdere konkrete tiltak. Men da vil jo også indirekte hjelpe norsk næringsliv, norsk finansnæring, for da har staten liksom gått i føreveien. Men dette med å snu på det, som han var inne på nå, at i stedet for å stille spørsmål om er det etterspørsel etter denne oljen eller denne gassen i markedet, at man heller snur på det, kan man levere denne oljen og gassen i et scenario der man lykkes med klimamålene? Det er jo allerede sånn... Ja, nei, dag er jo et kjempeinteressant spørsmål. Sånn. Nå sitter jeg i disse dager i såkalte sonderinger som forhåpentligvis skal vette forhandlinger på nyåret. Sjansene er veldig store for det, apropos, i sånn risikovurdering. Og da er jo en av de spørsmålene som er opplagt på å stille da, hvordan skal Norge beholde sin posisjon som i energistormakt i 2050-2060? Innenfor Paris-målene? Ja, blant annet innenfor Paris-målene. Sant? Og da er det jo en del spørsmål som bestilles der. Oljeskatteregime, sant, typisk. Da kan du vurdere utifra en holdning om at du skal ha norsk oljeindustri til livs. Du kan også vurdere innenfor tenking at norsk oljeindustri, altså produksjonen som Norge har i 2050-2060, skal være konkurransedyktig i et 1,5-graderscenario som etterspør betydelig mindre olje og gass. Så det er to innfallsvinkler til det. Uansett så mener jeg at det da bør også være stor interesse for begge innfallsvinkler, og i høyeste grad stor interesse for norsk oljeindustri og de som er opptatt av deres fremtid i et 1,5-graders scenario. For klart, det er jo et skatteregime som ble utviklet av Bondevik I, for de som husker litt tilbake igjen i tid, altså som egentlig var rundt år 2000. Helt andre fremtidsscenarioer. Det har vi jo også hatt seminarer om i Klimastiftelsen, sånne nerdescenarier, men gud bedre, så himla interessant det. Dette med oljeskatt kan vi også ta en ny runde på en frokost. Men Åsmund Aukrust, Arbeiderpartiet, hva må dette føre til politisk? Du kan kanskje prøve å være enda mer konkret enn det Terje var nå. Jeg tenker at det ligger veldig mye politikk i det utvalget som kom. Selv om det ikke skulle komme med politiske virkemidler, så ligger det jo veldig mye politikk i det å ha en god analyse av hva som er verden. Jeg tenker at det er spesielt tre ting som dette utvalget kan bidra til. Og det første, det er jo at det kan være en ny måte å mobilisere på. Fordi at nå har vi for all alvor på nytt igjen da, fått se hva slags risiko klimaendringen er. Og det er klart at den begrunner jo det på en veldig sterk måte, og egentlig med nye bilder også. Så det er klart at jeg ser for meg at dette utvalget vil jo være en måte å mobilisere enda flere krefter i Norge på å få en forsterket klimapolitikk og få en mer klimatilpasset Norge. Forsterket klimapolitikk, hva mener du med det? Nei, at klimapolitikken må bli bedre. Altså, hva betyr det? Nei, altså alle du spurte om, hva var det du spurte Terje om alle politiske valg må tåle klimatesten, og jeg mener at svaret på det er ja. Det er rett og slett galt å drive en politikk mot at vi skal mislykkes med de internasjonale klimamålene våre. Det bør være sånn at alle politiske valg vi tar bør tåle en klimatest.
i regjeringen, som når man diskuterer spørsmål i regjeringen, så det at alle spørsmål i regjeringen må innom Finansdepartementet for å få en redegjørelse om hva slags økonomiske konsekvenser dette har. Jeg mener at man burde gjort det samme på klima. At alle spørsmål må innom Klima- og Miljødepartementet for å få vurdert om dette har en klimarisiko eller en form for klimakonsekvens. Noen saker har ikke det i hele tatt, akkurat som saker som ikke har noen økonomisk konsekvens, men likevel så har man det regime. Det samme mener jeg vi må ha, ha noe innenfor klima. Men dette supert, for dette jo egentlig bare utformet som noen private lovforslag ganske kjapt over jul, og så leverer det inn, og så kan man drøfte det på Stortinget ja, på vårsesjonen. Absolutt, og i Arbeiderpartiet har vi begynt å gjøre det på den måten at vi diskuterer klima i enhver sak, og det er klart at regjeringen må nå diskutere hvordan de lager sine egne, hvordan de arbeider internt, men jeg mener definitivt at det noe som regjeringen burde ta tak i. Men dette spørsmålet som Skanke var inne på, fortell meg hvordan du vil tjene penger hvis man lykkes med klimapolitikken, det er jo et veldig stort spørsmål for en oljenasjon. Ja, men det sant er jo sant, en ting er at du skal vurdere klimarisikoen, men du må jo også vurdere klimamulighetene. Sant? Altså, du ser det jo allerede, sant? Norsk næringsliv er jo for, altså norsk eksportindustri er jo for lengst på god vei inn i grønne markeder. Sant? Heldigvis, verdens markeder etterspør jo i større og større grad grønne verdier i botten. Og det er klart en av de konkrete tingene som vi selvsagt også diskuterer i regjeringssammenheng, både i sonderinger og i forhandlinger, er jo å forsterke supplere eksisterende kallet forskningsteknologiutviklingsordninger som gjenger inn til norsk næringsliv. Sånn at vi har jo nå noen store Enova som er måtte styrke betydelig, som er jo virkelig et tungt verkemiddel. Vi har et helt nytt investeringsfond i Stavanger, Nysnø AS, altså fornybar AS, som det heter mest mye vi jobber med da. Hvor målet er å komme opp i hele 20 milliarder i investeringskapital, nettopp for å hjelpe norsk eksisterende industri til å konvertere mer av teknologi som er ferdig på laboratoriestadiet verstaden, til å få den industrialisert. Dette er veldig bra, for det er ofte det som mangler. Det er ikke tvil om at energinasjon Norge mener jeg har store muligheter i et 1,5-graderscenario, men da må vi tåre oss å stille spørsmålene og virkelig gjøre de vurderingene som skal virke i 2050-2060. Og da er det jo kjempeviktig at denne ikke blir liggende i en skuff. Kjempeviktig, og det er klart at her har regjeringen et stort ansvar med å raskt følge opp dette med politikk. Dette må føre til at vi får en stortingsmelding, at det blir behandlet på en eller annen politisk måte. Og det er jo da regjeringens ansvar, og Arbeiderpartiet kommer til å være veldig utålmodig. Nå skal de få litt tid til å lese den og få satt seg ordentlig inn i dette. Men hva får denne rapporten å si for norsk politikk? Hva får det å si både kortsiktig, hvordan vi organiserer arbeidet nå, på andre måter vi kan rapportere på? Arbeiderpartiet mener for eksempel at de skal ha et klimabudsjett for Norge på lik linje med at vi har et økonomisk budsjett. Fordi utslippsbudsjettet for Norge er like viktig som de økonomiske budsjettene vil være i fremtiden. Men også på andre områder som denne klimarapporten vil forandre norsk politikk. Og så mener jeg at det er viktig at det ble understreket også at dette er jo et arbeid som går i veldig forandring. Så vi har jo ikke fått en endelig klimorisikorapport, og så har vi på en måte har vi risikoen foran oss. Enig, men dette man har jo fått noen kunnskap til å måtte absolutt, gjøre mer. Absolutt, og så må vi hele tiden kontinuerlig oppdatere kunnskapen vår. Bare denne høsten her så har vi for eksempel fått vite hvor stor forskjell det er på 1,5-gradersmålet og 2-gradersmålet. Det er klart det har mye å si for norsk politikk. Vi har sett for to år siden snakket alle om 2-gradersmålet. Nå vet vi at 2-gradersmålet også vil gi fatale konsekvenser for mennesker på jorda. Det er klart det vil få mye å si for oss og for norsk politikk. Og på samme måte så må vi hele tiden kontinuerlig få mer kunnskap. Og det kunnskapen må få noe å si for hvordan vi driver politikken i Norge. Dere kan bare bli stående med. Vi skal ha opp Ida Kreutzer, som er administrerende. Kom litt nærmere her. Kan jo nesten si når Ida er på vei opp da. Det er ikke tvil om i sånn risikovurdering. De som husker 5 år tilbake til Arbeiderpartiet er mye bedre klimaperspektiv i opposisjon enn i posisjon. Dette her er jo kjente regler fra norsk politikk og politikk verden over. Men takk for at du påpekte det. Da er det Ida Kreutzer. Du er jo da administrerende direktør i Finans Norge. Og dere la jo frem dette veikartet for konkurransekraft for finansnæringen for liten stund siden. Hvordan vurderer du anbefalingen og vurderingene til Skanke-utvalget i forhold til det dere har lagt frem? Martin sa jo det at du har to deler av dette. Ikke sant? Den ene delen er analyse, kunnskapsbygging og modellforståelse, modellvalg. Og det andre er gjennomføring. Og vi er jo på gjennomføringssiden. Og veikartet er et forsøk på å beskrive hvordan kommer norsk finansnæring til å endre seg i årene frem til 2030, etter hvert som vi bygger kunnskap om klima og klimarisiko inn i våre modeller, inn i beslutningsprosessene, inn i kreditprosessene.
Og det vi peker på et behov for, det akkurat det Martin nå har, og hans gruppe har laget en utmerket grunnmur for, å begynne systematisk å arbeide med klimarisiko. Dypest sett så jo finans, altså hvis du liksom skreller hele den her finansløken, hva det du sitter igjen med da? Enten du snakker om investeringer, om bank eller om forsikring, det risiko og risikoforståelse. Sannsynlighet og konsekvens, og det å forsøke å sette en pris på dette. Det ikke lett. Nei, altså det ikke lett. Men det som poenget, det det at det innmari få nå som sier at klima irrelevant i en risikosammenheng. Men det vi har lett etter et verktøy for å begynne å jobbe mer systematisk med risiko. Og der synes jeg dette et veldig godt bidrag. Og jeg har også lyst til å si altså at det antagelig noen som tenkte at et utvalg med Martin Skanke som leder, som har brukt store deler av sitt yrkesaktive liv i Finansdepartementet, og utvalget bemannet med professorer. Her det lav risiko for at det kommer mye krutt. Ikke sant? Men jeg ble veldig positivt overrasket over det som kom. Altså, jo, men dette er et viktig dokument. Viktig arbeid. Veldig bra. Men ja, vi skal ta opp en til. Det Åmund Lunde fra Oslo Pensjonsforsikring. Du kan stå der litt, men bare... Nanna, du kan også komme opp. Nanna Ringstad i Finansforbundet, så kan dere ta hver sin sånn en. Skal jeg bare stille Ida et spørsmål til? Det som er spesielt med finansnæringen når man snakker om klima, jo de enorme midlene dere egentlig rår over. Da. Mm. Og hvordan kan man sikre at de blir allokert til prosjekter som får fart på omstillingen? Og ikke til prosjekter som på en måte forsinker omstillingen? Mm. At ikke de plasseres i prosjekter der man på en måte har utslippskilder i 50 nye år. Ja, ja. Hvordan kan man sikre det? Nei, altså, det som faren, altså jeg merker at jeg får ofte spørsmålene som indikerer at finansnæringen driver en eller annen form for klimapolitikk. Altså at vi en politisk aktør. Og det vi jo ikke. Altså vi ikke demokratisk valgt, og vi skal ikke drive politikk. Det skal partiene på Stortinget gjøre, og regjeringen. Men det vi skal gjøre å implementere kunnskap om reell risiko inn i våre beslutninger. Og gjennom det så skaper vi jo antagelig noen av de sterkeste insentivmekanismene som finnes. Fordi de som stikker hodet i sanden og håper dette går over, de kommer til å få en høyere cost of capital hvis de i det hele tatt får lån. De som en del av løsningen, de får lavere kostnad, og da vil samfunnets ressurser gradvis allokeres i riktig retning. Og det jo finansnæringens viktigste bidrag. Vi hadde jo en undersøkelse i Norsk Klimastiftelse i høst, blant 40 finansinstitusjoner, og flere av de som svarte på den svaret at klimarisiko er ikke noe, veldig, det er ikke noe tema i styretarbeid, det er delvis et tema på ledelsesnivå. Så det jo en jobb å gjøre for dere også her. Ja da, absolutt. Men det er jo det som hele poenget med veikartet. Mm. Fordi ikke sant? Altså, på alle områder så det sånn at det avstand mellom de som ligger lengst fremme og de som bare så vidt har begynt. Og sånn det naturligvis i finansnæringen også. Og derfor har vi det veikartet som samler alle finansaktørene, bank og forsikring i Norge, bak en felles ambisjon og en felles retning. Og jeg ble overrasket da vi hadde den prosessen over hvor bred enighet det var, og hvor sterk støtte det var, og hvor mye kraft det er. Så jeg ikke bekymret for viljen, både i styrene og evnen i administrasjonene til å jobbe systematisk med dette fremover. Bra. En liten ting, dette med grønne obligasjoner, grønne lån, som man hører mer og mer om nå enn for 5 år siden, det eksisterte knapt. Hvordan kan dere bruke det som en form for verktøy? Ja, altså, grønne obligasjoner selvfølgelig viktig. Jeg synes nok det viktig, enda viktigere, at vi inkluderer klimarisiko i alle obligasjoner. Ikke sant? For det en reell risiko, så skal den hensyntas når du låner ut penger. Og kanskje det viktigste skiftet som vi står midt oppi nå, det jo at klimarisiko og klimaforståelse tas inn i de ordinære kreditprosessene. Altså, bare tenk gjennom det. Det 765.000 pantelån som behandles i Norge hvert år. Altså når det vi her snakker om begynner å hensyntas i de ordinære kreditprosessene, så gjør man klokt i, tror jeg, å ta inn over seg at det kommer til å ha effekter. Og de som tror at dette noe som bare går over, de må tro om igjen. Det har du vært inne på, Åmund Lunde. Du sjef i Oslo Pensjonsforsikring, og du skrev nylig i DN at en investor
ikke kan vente på at andre skal ta tak i klimautfordringene. Det er en risiko man ikke kan ta. Men hvordan lever du opp i forvaltningen av alle pengene som skal gå til pensionistene i Oslo kommune blant annet? Den tror jeg skal være på. Hvordan lever du opp til dette i den daglige driften og daglig forvaltningen av midlene? Noe av sjokket når du er sjef, det er jo at hvis du begynner å snakke om noe, så merker du etter hvert at, noen, at det skjer noe i organisasjonen din. Og at folk følger opp. Vi har jobbet sånn, begynt i det smått med å tenke klimarisiko i forvaltningen vår for noen år siden, og så profesjonaliserte vi oss veldig gjennom 2016, 2017 og i år, og det skal vi fortsette med hvert år. Og, ja, for dere har en krevende eier, altså Oslo kommune er jo ikke noen sånn vanlig kommune når det gjelder klima. Nei, det er ikke en vanlig kommune, men jeg berømmer dem veldig ofte. De har vært opptatt av at vi skal ha mål og tenkning rundt klimarisiko, men de har også vært veldig opptatt av at det er ikke de som eier eller største kunde som skal bestemme hvordan vi skal gjøre det. Det skal vi finne ut av selv. Og jeg har også vært veldig opptatt av at når vi tar hensyn til klimarisiko i forvaltningen vår, så må det jobbes ut fra sånn at det er forvalterne som kan det, sånn at de integrerer det. De blir ikke fortalt av noen andre hvordan du skal tenke på klimarisiko i en obligasjons- eller en aksjeinvestering. Litt som det han var inne på nå. Ja. Nettopp. Men dere har jo også betydelig eller en dels klimarisiko i deres portefølje. Hvordan håndterer du det? Vi måler CO2-intensitet som et klima- og økonomisk mål i aksjeporteføljen vår. Vi satt et mål om at den skulle falle med 40% innen 2030, og den har falt med en god del mer enn det allerede. Men den er godt under den verdensindeksen som vi følger. Men det betyr jo ikke at vi ikke har klimarisiko, selv om det er lavt. Vi ser jo utslag på det på Hydro var jo et godt eksempel med den fysiske risikoen knyttet til disse aluminiumsverkene i Brasil. Det koster dyrt for dere. Det koster dyrt for oss. Fordi vi hadde tenkt på, Hydro som et godt eksempel på noen som produserer med lavere CO2-utslipp enn konkurrentene, og produserer et materiale som er for fremtiden. Og det er eksempel på at vi kjenner ikke godt nok til hvordan økonomien vil påvirkes av klimaendringer eller påvirkes av klimatiltakene. Det tror jeg er noe av det viktigste. Og jeg så du var innom Skanke, selv om det sto litt annerledes i rapporten, at verdien av norsk vannkraft vil øke. Men det er jo ikke helt sikkert. Altså, hvis vi ser på kostnadene til å produsere solenergi og så videre, så stuper jo de etter langt under egentlig hva det koster å bygge ny norsk vannkraft nå. Så dette økonomiske bildet og det å forstå hvordan disse ulike næringene vil utvikle seg, det vet vi ikke helt hvordan det er. Komplekse saker, og da er vi rett inn på deg, Nanna Ringstad, i Finansforbundet, fordi dette er så kompleks. Og ganske nytt, så trenger man jo, som du har vært opptatt av mange ganger, et kompetanseløft. Og det var vel noe av det vi også fant ut i vår undersøkelse, at det mangler jo en del forståelser, og det mangler kompetanse på dette, fordi det er så nytt og stort og veldig sammensatt. Så hva trengs nå for å på en måte få det løftet i finansnæringen? Altså, som vi har vært inne på nå, så finnes det jo mye kompetanse i finansnæringen, men de sitter ofte i små spesialiserte avdelinger som jobber konkret med dette. Nå ser vi at dette rammer bredere hele finansnæringen og mange finansansatte direkte. Og derfor så mener vi at vi må få på plass et generelt kompetanseløft som starter med helt grunnleggende bærekraftskunnskap. Vi vet at flere forstår at det finansielle systemet skal bidra til en grønn omstilling, og det henger jo også sammen med det som skjer i EU. Hva skjer i EU for noe? Der kommer det nå veldig nye krav til en finansnæring som skal bidra til en bærekraftig utvikling. Det ligger blant annet et lovforslag der som går litt enkelt og kort fortalt, men på investeringsrådgiveren som skal kartlegge kunders bærekraftskompetanse eller preferanser i investeringsrådgivningen. Og det vil jo stille helt nye krav til kundedialogen, en endret rolleforståelse for mange finansansatte, og krav til ny kunnskap og innsikt om dette. I tillegg så må vi få produktutvikling, nye system og rutiner for å følge opp dette, og ikke minst en bærekraftskompetent ledelse som tør å ta tak i dette ganske omgående, vil jeg si. I tillegg så må jeg si at det handler jo om spennende forretningsmuligheter
för många kunder är ju inte klar över betydelsen och möjligheten att kanalisera pengar till bärkraftiga investeringar. Mm. Det handlar ju om att sparpengarna våra påverkar både samfund och näringsliv. Och det att kunna snacka med kunderna om detta i kundedialogen, det är ju helt avgörande både för att möta efterfrågan, nya krav och förväntningar och inte minst för att få till det nödvändiga gröna skiftet. Allokere pengene dit den bidrar best. Ja. Du skulle kommentere kort dette. Ja, fordi det er kjempeviktig, ikke sant? Og det er på to nivåer. Det ene er det som er dønn konkret, som skjer i den enkelte virksomhet. Og der er det å stille de riktige spørsmålene, det å bygge kompetanse hos kreditmedarbeidere og investeringsmedarbeidere, men så la det internt deles i organisasjonen, slik at det blir en del av en felles kunnskap i bedriften, i banken, i forsikringsselskapet er kjempeviktig. Men det er også innmari viktig å huske på det som Martin også sier. Alle andre næringer er avhengige av oss. Så vi må også bygge kunnskap om hva er det som skjer i prosessindustrien. Hva er det som skjer i byggenæringen? Hva er det som skjer i fornybarnæringen? Så når de kommer til oss, så skjønner vi hva de snakker om. Så det der helt konkrete kompetanseløftet der er kjempeviktig, og det er en av de tingene vi trøkker frem i veikartet. Det andre er det som jeg synes det er viktig altså, at utvalget tar opp, og det er effekt, altså, i hvilken utstrekning er klassisk samfunnsøkonomisk tenkning i stand til å være viktig retningsgiver for oss i klimapolitikken. Fordi en ting er det offensive, kan vi bruke det til å prioritere, men jeg synes nesten jeg opplever at i en del sammenhenger så brukes samfunnsøkonomiske modeller og samfunnsøkonomisk tenkning som argumenter mot å iverksette nødvendige tiltak. Kan du komme til? Ja, et eksempel er jo hele diskusjonen rundt offentlig innkjøp. Ikke sant? Altså nå skal vi vet at offentlig sektor i Norge skal bruke ca. 5000 milliarder kroner på innkjøp fra 2020 til 2030. Altså en sånn common wisdom tilsier at vi har ikke, altså hvis vi skal nå disse ambisiøse målene, så kan vi ikke gi fra oss den sjansen til å være med og stimulere innovasjon, entreprenørskap, nye teknologier og nye løsninger. Det synes jo helt åpenbart. I likevel, samtidig så opplever jeg jo at vi bruker ganske mye tid på å argumentere mot, fordi man sier at det er ressursineffektivt å legge sidehensyn på offentlig innkjøp. Etter mitt skjønn så burde jo spørsmålet være, hvordan kan vi gjøre det? Hvordan kan vi bruke de 5000 milliardene til å få frem nye løsninger, uten at det får de negative effektene? Og da bruker man en sånn samfunnsøkonomisk klassisk tenkning som et argument mot at nei, det er kanskje ikke så lurt å bruke offentlig innkjøp, og så bruker vi innmari mye tid på de gærne diskusjonene, i stedet for å stupe inn og si at det er jo åpenbart sånn at vi må bruke de 5000 milliardene aktivt for å bidra til å nå de målene som vi er enige om at vi skal nå innen 2030. Men her må du snakke mer med politikerne, tror jeg, om dette, Åsmund. Jeg er helt enig i det som blir sagt nå, og jeg mener at klimaperspektivet må mye sterkere inn i hva som skal være samfunnsøkonomisk lønnsomt. Vi hører jo ofte det som argument mot å for eksempel gjøre grønne investeringer i industrien, at dette er ikke samfunnsøkonomisk lønnsomt, men i en verden hvor vi lykkes med klimamålene våre, så er det nettopp det som er klimavennlig, som er det samfunnsøkonomisk lønnsomme. Og så bare et tilleggspoeng, det er at jeg mener at vi som politikere og som samfunn må på en måte være dristige nok til å tørre å se fortidens løsninger med nye øyne. For det kan hende at det har gjort ting som har vært veldig riktig å gjøre i fortida, men som ikke er riktig i en fremtidsperspektiv på grunn av klimarisiko. For eksempel innenfor samferdselspolitikken så kan det jo være investeringer vi har sagt vi skal gjøre innenfor veibygging, for eksempel, som ikke vil være riktig å gjøre. Det blir snakket om vassdrag. Det kan hende at det finnes vernet vassdrag i Norge som ut fra flomhensyn. Det er viktig å se på nytt igjen med nye øyne. Så det er bare viktig å ha med seg at i hele klimapolitikken så går ting så fort. Vi får stadig så mye mer kunnskap, men også konsekvensene kommer så brått på oss at vi må tørre å utfordre oss selv på å se med nye øyne på det som kan være riktig politikk opp gjennom historien. Kort til deg, Åmund. Også, Terje, vil du si noe etterpå? Ville du også si noe før vi setter oss? Jeg hadde lyst til å ta opp et med dere på den fløyen her. Ganske kort nå. Det er allmenn kjent, tror jeg, og beskrevet i rapporten at finansnæringen har evne til å vurdere klimarisikoen og vil ta klimahensyn i hvordan vi driver. Derfor så tror jeg ikke det er nødvendig at dere bruker alle klimapengene til å opprette fond for næringslivet.
for dette kommer økonomien til å fikse av seg selv. Bruk heller de på de tiltakene hvor dere skal rette, lage de riktige insentivene til å få, klima i en riktig endring. Kort til deg, Terje, vil du svare på det? Ja, nei, det siste er jo utvilsomt viktig, sant? Altså at også med politisk, du kan stille krav i, konsesjonssammenheng, du kan ta i bruk marknadskreftene, altså skatt og avgift, sette ned avgift og skatt på det du vil ha mer av. Så det er ikke tvil om at vi tenker jo i så måte også. I et sånt finansnæringsperspektiv, så tror jeg det er overbetimelig nett å si at det skjer jo også spennende ting der utover Skanke-utvalget på forskningssiden. Sant? Universitetet i Bergen har etablert et nytt forskningsinstitutt som nettopp skal forske på skjæringspunkter, altså finansielle muligheter, risiko, klimarisiko, som også er viktig å forsterke politisk. SBU har vi jo ikke diskutert, så kanskje kunne være tema, men det er klart altså spørsmålet som stresstestspørsmålet til Skanke-utvalget er jo også betimelig og aktualiserer jo litt debatten på om også oljefondet burde neste steg der hva gjelder uttrekkskriterier, er den type at de får lov til å stille den type spørsmål helt bevisst til for eksempel fossile selskap som de har investert i og så videre. Sånn at du får til atferdsendring og ikke nødvendigvis rent sal av aksjer. Da kan vi konkludere med at det trengs kompetanseløft, både i finansnæringen, selv om det er mye fra før, men også politisk, vil jeg si. Kanskje litt sånn nytenking. Så får vi håpe at du lykkes med å få KrF da på med en veldig, veldig ambisiøs klimapolitikk når dere skal sette dere ned over jul. Så god juleferie og lykke til med det. Og tusen takk, da kan dere sette dere...